Hei. Mitt navn er Lilly Bendriss. Og for mange er jeg kanskje et kjent ansikt fra en TV-serie som heter Åndenes makt. Men det er jo selvfølgelig bare en veldig liten del av det jeg gjør. Og i dag så har jeg lyst til å sette lyset på et annet tema. Og det er healing. Når jeg var 42 år, så fikk jeg en oppvåkning. Mine hender som brant, og jeg så på det og tenkte, det er en healingkraft. Jeg hadde jo fått forklart av hva dette her var. Allikevel så ble det jo etter hvert at min evne til å se bak sløret, min evne til å fange inn og kommunisere med det som er den usynlige verden, ble faktisk det jeg ble kjent for. Men så kom det til meg for noen år siden mer og mer at jeg må ta opp igjen dette. Jeg må arbeide mer med dette. Og det var jo på den tida at jeg faktisk også, Gillian, som jeg da hadde kjent i mange år, snakket med meg om dette med healerskole. Og vi satt og pratet om dette med healing, og jeg sugde til meg. Og jeg visste at jeg kunne stole på Gillian. Jeg visste at hun hadde vært med, hadde like lang fartstid som meg. Det begynte å bygge seg opp en klientmasse for meg som hadde fått varme hender. Og som lurte på hva i all verden skal vi gjøre med disse varme hendene. Og for meg ble det da veldig trygt å kunne anbefale at hvis du skal gjøre det, så gjør det ordentlig. Ta konsekvensen av det hvis du vil ha det som ditt arbeide. Og lær om alle de tingene som ligger rundt det å ha varme hender. Du går faktisk inn i et menneskes energifelt, i et menneskes liv og berører det. Skaper en forandring i veldig, veldig, veldig mange tilfeller hos det mennesket. Og det er et ansvar. Å tenke at her kommer du inn i et fagmiljø som tar faget på alvor. At lærerne er håndplukka. Så det er ikke snakk om bare å legge hendene på, men det er snakk om å lære om etikk. Det er snakk om å lære om lov. Business-delen av bransjen, at det er faktisk et yrke. Fordi at det er ikke bare snakk om å gi en energi, men det er snakk om at healerskolen gir deg verktøy som du kan gi videre til klienten. Sånn at de selv kan begynne å se på livet sine, og også hva som kanskje har ledet til sykdom. Så det er så mye mer, det er så mye mer omfattende. For det hjelper ikke at du gir en energioverføring når du ser at det mennesket som kommer til deg er på en kurs som skaper ny sykdom. Spiser du 1 kilo sukker per dag, så skaper det problemer i kroppen din, uansett om jeg gir deg en healing. Så det er noe med bevisstgjøring og hjelpe da det mennesket. Dette er ting man lærer på skolen. Så jeg kom også til det punktet at jeg sitter og anbefaler noe. Så tenkte jeg at ja, men jeg må gå på skolen selv. For ja, jeg trenger ikke å gå og lære en energioverføring. Men jeg trenger å se på alt det andre som den representerer. Og det var jo en absolutt fantastisk opplevelse. Jeg vet første gangen jeg kom ut på Gjestfriheten, som ligger ved Randsfjorden og som er bare praktfullt. Energien som slo imot meg var bare totalt transformerende. Jeg sugde til meg og tok til meg. Og etter hvert så begynte jeg å kjenne på at her skjer noe. Så jeg også det at vi som var der, vi ble en gruppe som ble familie. Også tror jeg fordi at man overnatter der, man er der på kvelden. Man kommer ikke til en skole hvor man går hjem. Men man bygges sammen og skaper en felles energi som jeg opplevde som veldig berikende, veldig magisk og veldig, veldig godt å komme til. Det blir i denne lille mikrodelen at vi har det indre kjernen, vi har det lille fellesskapet. Samtidig at man da blir medlem i en forening som Nordic Healing Association. Som er en større del, altså vi er den indre kjerna, alle de som blir uteksaminert, de er en liten kjerne, som da fester seg til den større kjerna, som skal ivareta og hjelpe
de som er medlem av det. Og jeg tror vi kommer, om ikke så alt for lenge, til et sted hvor ting blir fotografert, energi blir fotografert. Du ser energibanen i kroppen. Du ser hva som skjer fra en healers hende. Du ser hva som skjer i hjernebølgene når healer og klient blir sammenkoblet. Når det kan bevises, så blir det ikke lenger mystisk eller rart eller tull og tøys. Da har vi kommet dit enn at vi forstår at vi er mennesker som ikke bare er en kropp. Bare atomer som vi kan se. Men at vi er energivesen, full av lys, full av muligheter, full av det som vi er skapt fra. Jeg føler at vi har kommet til en tid nå hvor så mange mennesker opplever på egen kropp at de kan se ned det ukjente, at de får varme hender, og at de får et intenst ønske om å gå ut og arbeide og hile og gjøre disse tingene. Samtidig på godt og ondt så har det blitt også en del kaos i begrep her og i arbeidsmetodikk. Og jeg føler tida har kommet, og jeg ser at det skjer, at man trenger å rydde litt opp i begrepet og se healing-bransjen på lik linje med det å være, være helsepersonell, sykesøster, hjelpepleier, at man får strukturer som blir anerkjent, sånn at de som skal ringe til en healer, de vet at den personen har gått gjennom en viss utdannelse. Det gir en trygghetsfaktor. Når du kommer til en healer som har denne fagutdannelsen bak seg, så blir halve tida brukt på å snakke med vedkommende og hjelpe og gi vedkommende verktøy som de må bruke på hjemmebane. Altså de får oppgave, de kan ikke bare legge seg på en benk og si at det tar fra meg alle mine problem og gjør meg frisk og gir meg. Men man går inn og bruker en form for spørreteknikk da, som mer går inn under coaching, på hva er også problemet som kanskje ligger skjult for vedkommende. At man får aha-opplevelse på egne liv, og også da får et verktøy som man bruker hjemme. Så det at du da går til healeren, det er ikke en mirakelkur at du skal gå på en behandling en gang. Så går du over en tidsperiode hvor man arbeider med energifeltet i kroppen, samtidig som man har samtale, samtidig som man følger opp hva klienten gjør på hjemmebane. Og fører en type dagbok hvor man ser en progresjon. Da må jo selvfølgelig klienten være villig til å gå inn i det samarbeidet. Jeg tror, som jeg vet selvfølgelig Jillian skolen også tror, det er at det vi gjør her blir fremtidens medisin. Forståelsen av energikroppen, forståelsen av at mennesket kjenner seg selv, arbeider med seg selv på mange plan. At det blir fremtidens medisin. Og selvfølgelig går hånd i hånd med den klassiske medisinen. Fordi at det er en personlig overbevisning jeg har, at det er veldig riktig det som jeg er med på å gjøre, er en del av. Jillian har hjulpet meg til å se meg selv. Selv om jeg har vært i selvutvikling såkalt i mange år, så har samtalene med henne og forståelsen, hvor hun har satt lys på de tingene som har ligget litt sånn blurry for meg, det har hjulpet meg så enormt og fått meg til å se hva er viktig, Lilly, i ditt liv. Hva er det du kaster bort energi på? For det at jeg har tusen baller i meg, hun har hjulpet meg til å samle meg og se hva er det egentlig som er viktig, og hvorfor er det viktig. Så hands on heart. Tusen takk. Tusen takk, Jillian, for hva du har betydd for meg, hva du har gjort for meg. Tusen takk.